Hei og velkommen til panelet. Nydelig sang, gutt. Men vi dundrer rett på, fordi Farmen kjendisinnspillingen er i gang, og jeg har vært på gården ved Mjøsa og møtt de nye deltakerne. Se for her. Hvem tror du kommer til å krangle først her? Jeg håper bare ikke meg. Det kribler i irritasjonsnervene mine allerede. Hvem det som irriterer deg? Det hun dyrleien. Tror du det? Ja, tror det. Jeg vet ikke om det blir noe krangling. Det litt vanskelig å si nå. Det blir det. Eller du klarte å bli krangling. Jeg vet ikke, kanskje Svein og Trude? Jeg kan jo være flink til å hisse på med folk. Jeg klarer over det. Men her er jeg på mitt territorie. Jeg veterinær. Dette en helt annen arena. Hun så besatt på å sette folk i arbeid. Og så sjefatt. Runar kommer til å flyge på noen fort. Som faen. Det pleier å være ganske mye drama på Farmen sin vist. Ja, de sier det. Jeg har aldri sett på Farmen, så jeg har ikke feiling. Har du ikke? Nei. Jeg tenker sånn, vi får mindre mat, folk er jævlig slitne, noen snorker, du får lite søvn, da blir det sånn her, fy faen, hold kjeft. Tror du at det blir noen liggerier og kjærlighet der da? Ja, det tror jeg det kan bli. Ja, da er det noen som har litt på gang allerede, føler jeg. Altså, Erik og Martine har jo hver sine kjærester, det er jo den peneste her, den burde jo ligge sammen, bare sånn for menneskelighetens skyld. Erik og jeg? Nei, absolutt ikke. Er det noen du kunne havne hjemme? Nei. Jo. Nei, det er det vel ikke. Ja, skal man melke kua? Det er vel eneste jeg skal ligge nærme, så nærme og være så close, er det ku. Du vet, man blir ganske desperat etter mange uker på en farme. Ja, derfor tar jeg en tur i skreven, altså. Derfor går jeg en tur, hvis det blir så ille. Han, Chartersvein, er jo hissig på grøten, altså. Ja. Han har jo delt seng med han Ronald i natt, så de hadde snakket. Ja, jeg vet da, fuck, hva de styrer med nå. Rød meg nesten. Blitt sammen med Ronald, Pulk? Vi har finnet tonen, hvertfall. Er det noen som kunne ha fristet deg litt her? Hemmelig. Se der, ja! Ja, fine folk. Hvem tror du vi kommer til å lage mest drama? Nei, altså, har en liten... Altså, Mina Hadjan var jo P3-stjerne i sin tid. Hun er så skummel. Hun er så skummel, hadde Mina på P3, der hun lagde drama, kjørte på. Ble jo så mye drama til slutt, at hun ikke fikk lage radio mer. Så jeg tenker, hun kommer til å stand out. Hun kommer til å dytte Erik Sæter foran en løpende sku og merke min ord. Det tror jeg også. Det tror faktisk jeg også. De to tror jeg er... Jeg er rett på. Han skal være sånn bestviser, og hun bare sånn, holder du kjeft! Så kommer det å være. Men så er det jo alltid en favoritt, altså i hvert fall første sesong, så var det Vendela, som ble sånn, hele Norge elsket Vendela, og Petter Pilgaard for så vidt. Andre sesong var det kanskje ikke så mye, men hvem tror du blir favoritt i år? Jeg liker veldig godt hun veterinæren, ja. Og Trude Mostu. Oh, Trude Mostu. Tenk om hun blir på en måte hele Norges dyrmor. Som... Du vet, det er kvinnen som mener at det å pakke ettåringer i barnehage er barnemishandling. Hun er ikke sånn veldig oversympatisk, så jeg kan se for meg at hun også er litt sånn gnissninger til drama. Sånn, du tror Trude blir favoritt? Ja. Men god med dyr, ikke sant? Det er ja, ikke det er det jeg teori. Tenker. Liksom, at hun er på en måte, hun kommer til å bli den smarteste med dyr å holde på sånn. Så jeg, ikke, altså, jeg aner ikke hvem andre som kan bli favoritt, ja. I hvert fall ikke Erik. Altså, de kommer til å bare irritere. Det er en liten hunch på Martine Lunde. Lunde. Jeg elsker Martine Lunde. Lunde kommer til å bli nydelig, sympatisk blond. Så tenker alle sånn, å, der kommer en sånn dum blondine, dum blondine fra Paradise som tror hun ikke kan noen ting. Absolutt. Og så er hun kjempesnill og god, og alle elsker henne. Absolutt. Men du som vet alt i verden, Morten, hva synes du om casten i år? Hvis du skal kaste Elisabeth. Fikk jo sms med casten, så på den, og gikk rett i analysemodus. Tenkte med en gang, hvor er Mia Gunnarsen? Mia Gunnarsen. Jeg savner Mia Gunnarsen. Hvor er Mia Gunnarsen? Ja. Eller, men, altså, jeg savner Mia Gunnarsen, men jeg savner en A-kjendis. Jeg savner type Mia Gunnarsen. Astrid S. Astrid S. Dorte Skappel, for eksempel. Ja, fy faen, Dorte. Lisa Tønne. Det hadde ikke gått. Hadde Lisa Tønne. Lisa Tønne hadde gått. Oh my god. Men jeg tenker jo drama. Sånn at de har en litt sånn, det er litt sånn Ronald Pulk, og det er litt sånn ukjent greier, så jeg er litt usikker. Ronald Pulk? Han er med, ikke sant? Samisk programleder og komiker. I don't know about that. Kanskje han kommer til å bli samisk lotepuss, hvem vet? Å, gode Gud. Men jeg vet hvertfall at de satser på i år, eller jeg tror de satser på i år, etter min mening i hvert fall, at for å få mer varme. More warmth. Ja, fordi i fjor var det jo Jegertvillingene, Erne Elias, Mira Craig, Lene Lise Bergum. Det var Bergum. Ikke noe annet enn spreng ut i skogen, gjør hva faen du vil. Modellmarken! Ja, og da, i år skal det bli mer sånn, kom til meg, og så tar vi en dans. Ja, så sitter sånn Martine Lunde med Ronald Pulk og bare, åh, det er koselig på farmen, mens Trude Mostu mjølker et lam, og alt er fint. Konklusjon, vi gleder oss til Farmen kjendis, som jo ikke begynner i år, men i januar neste år. Absolutt. Men mens vi venter på norske kjendisfarmen, så koster vi på oss et lite tilbakeblikk til svenske farmen, hvor det er drama ut av ville helvete. Se på det her. Du är så jävla falsk, du är jävla så avkommande, så du är jävla... Sitt här, au. Men hon kan gå om hon vill. Sitt här, lyssna på mig, sitt här! Nej, öppna inte så.
Jag var väldigt arg. Jag har aldrig varit så arg som jag var då. Det har aldrig hänt innan. Lunga ner dig. Lunga ner dig. Andas tre gånger. Andas tre gånger djupt, okej? Okay? Andas tre gånger djupt. Så tyvärr, Louise. Du får packa dina grejer och bege dig ifrån. Tack för att du var med. Tack själv. Vi får det bra. Det ser ut som att det är du som brinner hos helvete. Lägg av nu. Helt ärligt, lägg av. För du vet om att du kan få sånt. Jag har inte vad du säger. Nej, precis. Jag har inte vad du säger. Ungarna. My oh. Oj, jag slog det. Sorry. Sorry, jag slog det. Jag har aldrig varit sarg. Jag har aldrig varit sarg. Alltså, hon var så jävligt skummel. Vad skedde här? Det som skedde här, Vegard, det var att Louisa klickade på Kirsti. Gick da ut, tok grøten. Kirsti heter nå Siri. Gudene vet hvorfor. Kanskje hun ville skifte identitet. Og flyttet til Småland, det så litt. Ja. Og her ser du da, Louise ble kastet ut av farmen fordi at hun var så hissig. Prøvde da å slå, og ble etterkant politianmeldt. Oh, faen, jeg skjønner at du begynner å grine, for hadde det der skjedd med meg, jeg hadde gått rett i total knust. Jeg hadde gått rett i krise, ellers hadde jeg sagt sånn, Louise! Ja, jeg hadde vært enten det, ellers hadde jeg bare kikket over klitta, dratt klitta sånn, blir dritforbanna, men så hadde jeg fattet meg selv og gått ut til kuene, smeiket og fått roen. Men når jeg ser deg, Vegard, så lurer jeg veldig på, fordi at det er et eller annet med svenskene som gjør reality hakket drøyere enn nordmenn. Det er jo fordi at svenskene finner clean, gærne Kirsti som har Louisa, kapasitet til å ta litt grann havregreit og trøkke de trynene, for vi har jo bare Erlend Elias som ligger i kjeften, ikke sant? Da er bare spreng ute i skogen, men her er det grøt i fjes. Ja. Og vi har ofte sittet og sett på svenske og danske Paradise og sagt sånn, åh, det må bli sånn i Norge også, men jeg bare merker sånn på farmen, der er Norge best, eller? Jeg vet det, men jeg tror vi er mer stabile i Norge, altså. Ja, sånn teknisk sett. Ja. Så jeg tror konklusjonen er gøy å se på drama, men akkurat når du kommer til farmen, så er Norge suveren. Ja, absolutt, det skal jeg bare si. Men, Morten, gladelige nyheter. Mats Hansen har nå lagt opp som fotballspiller, og nå satser han rett og slett på å bli a popstar. Oi! Gjut, se på det her. 4 stykker pølser på en gang skrill. Ikke mer trening, jeg tar det helt chill. Skal jeg få sånn med kroppen som jeg vil, så må jeg opereres. Jeg har et veddemål langt tilbake med Erik Volstad, min gode kollega i sportsklubben, hvor vi hadde ikke lov å le med vann i munnen. Taperen måtte da ut i en låt i full alvor. Dette kommer ikke du til å klare, tror jeg. Da er vi avhengig av hva det heter, autotune i hvert fall. Og så nå har jeg vært på en måte det folk på fagspråket kaller i vinden på sosiale medier med en bloggdiskusjon. Hvorfor ikke da prøve å lage årets sommerhit? This is where the magic happen, er det det man sier her også, eller? Ja. Det her også overrom. Kan jeg som bare komme med ord og uttrykk nå, som jeg bare kaster ut, så kan jeg bare skrive den her, liksom? Er det... Ja, egentlig, jo mer, jo bedre, egentlig. Ja, men jeg har vært bevisst egentlig på å unngå navn her, så jeg er ikke personlig, men det skal nok være mulig. Man trenger ikke nødvendigvis å være Sherlock Holmes for å skjønne hvem jeg peker på. Det er ganske mange, men det er enkeltpersoner som jeg har vært i diskusjon med tidligere, da. Fikse meg så utrolig, du kan stikke og trene noen squats, jeg skal opereres. Du har fått kritikk av Ulrikke Falk, Isabel Rad, 730. Hvorfor provoserer du så mye? Jeg er jo ikke... Det høres dumt ut, men jeg er ikke ute etter bevisst å provosere. Men jeg vet at hvis jeg legger ut noe, så kan jeg tenke at her kan folk bli provosert. Men det står jeg for. Jeg kan fint stå i en debatt og snakke for meg. Og jeg har følt av min overbevisning og mine prinsipper. Og det har jeg gjort her. Og jeg mener, i forhold til min overbevisning, alt jeg har gjort er helt innenfor. Og da er de uenige, og da er det blitt debatt. For da svarer jeg, hvis de går ut, hvis Ulrikke Falk da. Hvis jeg våkner søndag morgen og ser at hun har lagt ut om meg på Insta-storyen sin. Og jeg er uenig i det, da svarer jeg. Er du redd, damen her? De der, de skremmer ikke meg. Det var Mats Hansen her. Dink, dink, smilet til kamera.
Det fenger. Ja, fordi jeg, da må jeg spørre deg, Vegard. Hit eller shit? I think it's gonna be hit. Ja, du tror det? Absolutt, for det der, jeg kjenner mine venner i stokket. Ja. De kommer til å smelle opp den på forspill og bare høp den der. Det en sånn som du kan si til litt sånn, ikke kamera. Sånn lett dansing opp og ned med Tuborg Lighten da. Men er det sånn at det kommer til å bli en sånn guilty pleasure? Alle, sånn, alle er egentlig imot det, men klokka 12 så er det sånn, vi må spille Tix. I kveld er det lov å være ordet. Det er alle forspill. Ja. Det er alle har de hemmelige listen som bare sånn, sett på Sett på Mats Hansen! Ja, ikke sant? Da kommer de til å sette på den der absolutt. Men hva, han hadde en liten krangel. Beef med Ulrikke. What the fuck happened? Altså, det var diskusjon, nå må jeg se papirene mine, for det er jo så mye som skjer i diskusjonsverdenen i pop- og kjendis-Norge nå, at vi må nesten holde tunga rett i munnen. Fordi Ulrikke Falk la ut på Insta-story sånn bilde av Mats Hansen, og så skrev hun under sånn, når du tror du bidrar til sunn debatt, men egentlig bare skjemer kvinner for hvordan de ser ut. Og da, det sa Ulrikke og Mats, og så svarte liksom Mats Hansen med at hun ikke hadde noen konkrete eksempler å komme med, og at hun ikke hadde grunnlag for det, og så fortsatte en sånn lang Insta-debatt mellom de to på story, der de screenshotta private meldinger og diskusjoner mellom hverandre. Og så la Ulrikke ut en falk der hun skrev sånn, Så la Ulrikke ut en falk, sa hun da, det er gøy. Det er bare fortsett, det er gøy. Så la Ulrikke ut en falk, også kjent som en post, ja. Der hun skrev, skal jeg være så nedre at jeg får skamfansa til å rapportere Mats Hansen? Skamfans unite. It's drama. I mellomtiden så jeg har fått analdrift, hvis noen lurer. Vi går videre i sendingen. Jeg tror konklusjonen er kjempebra. Dette kommer til å bli en hit. Ja. Og så er det gøyalt å følge med på kranglinga, men vi er glad vi holder oss utenfor. Meget glad for det. Meget glad for det. Men du, Vegard? Ja? I januar så var jeg i Mexico og storkoste meg, la meg en hengekøye sammen med årets Paradise Hotel-deltakere, og stilte de... Livets store spørsmål. Dette er litt rart og litt teit, men se på deg. Julie? Ja? Hva er meningen med livet? Underlivet. Fy søren. Det er ikke lov å si, ass. Hva er meningen med livet? Meningen med livet, det var det gøy. Ja, det er sånn. Vær med på perra. Ja, vær med på perra. Det er bare svart sånn her, ja. Hva er meningen med livet? Ja, fitte! Ja, svar det. Nei, det blir ikke å skje. Meningen med livet det er å være lykkelig. Så lenge du er glad, så tenker du kan gjøre hva du vil. Det er det viktigste. Det synes jeg var et nydelig svar. Ja. Jeg har alltid hatt lyst til å redde verden eller noe. Eller være superhelt når jeg var liten, ikke sant? Men du, når er du som lykkeligst? Når jeg får mat. Jeg er lykkeligst når de rundt meg har det bra. Taco, pinnekjøtt, boller. Nei, jeg er lykkeligst når jeg spiller fotball. Ja, det er bra. Vafler, pannekaker, spiser alt. Alt går i grisen. Aller lykkeligst er når jeg er på ferie, for da har jeg brunfargen min. Jeg er med gode venner. Du blir lykkeligere av å være tan. Jeg blir lykkeligere av å være tan. Jeg blir lykkeligere av sol og varme. Men hvis jeg hadde liksom gitt deg, eller hvis noen hadde gitt deg muligheten til å være statsminister i Norge for en dag, ja. Hva hadde du gjort da? Fjernet liksom telefon og iPhone, liksom smarttelefon og all teknologi, og bare ingen satt ned i telefonen på en måte. Ringt til, fått tak i nummeret til Chirag og Magdi. Ja. Og så hadde jeg forlanget en intimkonsert. Ja, og et ligg. Men så hadde jeg fjernet mye skatt. Ja. Det hadde sikkert hatt noen konsekvenser og ditt og tatt, men det hadde dritt der og da. Kanskje for de svakeste samfunnet. Ja, men det hadde ikke brydd meg så veldig mye om. Nei, jeg er blå, det vet jeg. Blå, veldig blå. Glad i Siv. Veldig glad i Siv. Så det hadde vært så slitsomt, det ville jeg ikke vært. Nei. Det ville heller vært mye annet enn det. Eller... Hvis du måtte valgt statsminister for resten av livet, eller babe for resten av livet, hva hadde du valgt der? Babe for resten av livet. Jeg ville tatt litt for de rike og gitt litt til de fattige. Jeg er litt som Robin Hood. High five. Jeg stemmer på Erik som statsminister. Det var Paradise Hotel-deltakerne på en hengekøye med store eksistensielle spørsmål. Og da lurer jeg på, Vegard, når er du som lykkeligst? Jeg er lykkelig. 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 Når det er sol, sommer, fint vær, og all har det bra. Jeg er lykkeligst. Fredag kveld, jobbuka har lagt seg. Det er bit for bit på TV-en. Lasagnen er klar. Jeg kan lene meg tilbake i sofaen og si sånn, nå skal jeg kose meg på sofaen i flere timer. Ja. Jeg er også veldig lykkelig sånn, den timen før forspill, hvor du står og bare på badet og hører på musikk og bare danser og bare, woo, it's gonna be a party! Hva er meningen med livet? Living life with the best of abilities. Jeg vet da faen, ja. Jeg tenker meningen med livet er å makse det.
kjøre på så mye du kan, og så kan du når du går i grava tenke sånn, dette var moro. Mm. Og så lurer jeg på, Vegard Harm, hvis Erna Solberg sa sånn, jeg går av som statsminister, gi vervet videre til Vegard Harm, hva hadde skjedd i Norge da? Å, herregud, det orker jeg ikke å svare på. Jo, kom igjen! Ok, for det første, så ville jeg fjerne formuesskatten, og så ville jeg, jeg kommer ikke til å gjøre det. Nei, jeg hadde dratt rundt og klippet noen bånd, og at jeg tenkte å bli litt mer morre da. Ja, klippet bånd, ja, rett og slett. Jeg tror jeg hadde sagt... Sylvie Listhaug, alle i FRP, dere får gå. Vi setter inn... Ja, nå høres jeg teit og dum ut. Nei, du er ikke teit. Jeg som høres teit og dum, sånn kvasi, sånn, å, jeg er imot FRP. Hvem er det som ikke sier det? Det er mye mer forutsigbart. Å klippe bånd og ha det gøy er mye bedre svar. Ja. Men jeg hadde i hvert fall kastet ut FRP og sagt velkommen inn SV eller Arbeiderpartiet. Ok. Ja, rett og slett. Jeg hadde sagt velkommen inn alle perra-deltakerne inne på Stortinget. Å, det hadde vært gøy. Mm. Ja, jeg tror konklusjonen her er, Vegard hadde kanskje vært en gøyere statsminister enn meg, og så... Yeah. Do you want fun or boring? It's your choice. Da sier alle fun. Mm. Takk for oss, det var hyggelig at du så på. Det var lenge siden sist. Vi er tilbake neste uke. Jeg høres ut som en nyhetsanker i NRK nå, men det... Takk for nå, og da setter vi over til værmeldingen. Vote Harm for Prime Minister.